Når du ser de gode gamle mesternes mesterheltene i kappestrid på NRK, er det i idylliske omgivelser. Asurblått hav, palmesus, sol og hvite strender. Men bare 300 meter unna årets utvalgte idrettsstjerner i byen Menton, like utenfor Monaco, herjet brannen. Disse bildene filmet Dag-Erik Pedersen selv med sin mobiltelefon. Han fortalte at for innspillingen bød det også på praktiske utfordringer, som flere timers utsettelser og brannfly i luften til enhver tid, noe som gjorde jobben komplisert. Til slutt fikk de heldigvis slukket brannen, og innspillingen kunne fortsette som normalt.